Ja. Ja, det kan jo. Hvis du bare sier en. Snakke litt med meg. Her ja. Prate litt med deg. Snakke litt med meg. Kan du komme hit og snakke litt med meg? Ja du, jeg vil prate litt med deg. Kan du komme hit og snakke litt med meg? Du ser at jeg vil ha kontakt. Alright then. Jeg sa hei, men du gikk rett forbi. Det derfor jeg kom til deg for å dra deg litt på siden. Dro deg på siden, bare for å si at jeg ville veksle ut ordet jeg med vi øy. Lei av meg, og jeg vil ha mer vi. Men jeg skal ikke stresse deg, for du må føle deg fri. Au. Takk for sist, ja vi hadde en god tone. Ting hadde skjedd hvis det ikke var for tone. Ting tar tid, så jeg får ikke vondt i hodet. Ville høre stemmen, det var derfor jeg flystra. Kan du komme hit og snakke litt med meg? Ja du, jeg vil prate litt med deg. Kan du komme hit og snakke litt med meg? Hør at jeg vil ha kontakt. All right.